try. Forgot to move on. Stop. Odavde. Det var skummelt, ja. Å, fy faen. Hvem var det? Å, er det deg, Utoveren? Er det du som skremmer meg med X-Files-musikk? Daven steiki. Før så. Jeg skal sette I gang serveren, jeg må bare... ...sjekke at det går bra. Mortal Kombat Outrun and Brutal ble for dyr for meg I kveld. Ble den for dyr? Ok, ja ja. Skjønner. Det er bra du er fleksibel, da. Sånn, da har jeg faktisk, mens jeg streamet, oppgradert serveren til den aller nyeste versjonen, altså 1.21.3-versjonen. Det bra. Da, når vi genererer et nytt område nå, så det helt nye ting vi får, eller? Da får vi... Den nyeste biomen nå, tror jeg, med sånn hvite trær. Fleksibel ikke ofte jeg blir kalt. Fleksibel, nei. Nei. Men, det du. Skal vi se? Men da, tror jeg vi kan sette I gang Minecraft. Ja. Let's do this. Hvordan går det i Trøndelag da? I Heim kommune. Her ja, da vi her igjen. Ser at vi må reparere vingen vår. La oss gjøre det. Veng. Oi, jeg glemte av å sette opp sånn at det skjer chatten mens jeg spiller. Det jo viktig at vi setter opp riktig. Går godt, ja. Hatt min fjerde dag I praksis på skolen her I dag. Begynte på PU I Høstsjø. Du gjorde det, ja. Så bra. Faen. Jeg litt løs I kamera, så. Løs kamera. Ok. Da alt I orden. Bra. Vi chatten der, og så spiller vi her. Kan vi gå og få litt oppgradering. Litt XP, så vi får reparert greiene våre. Her har det stoppet igjen, som vanlig. Ja, sånn det. Ikke noe nytt. Ja,
her, ja. Enn der, hva planen for kvelden? Planen for I dag, det kanskje finne en ny tunnel å oppgradere. Eventuelt så... men noen har vi ikke fint på, da. Vi kan utforske litt mer I ender og skaffe oss flere vengs. Det går, Jan. Eller... hvordan skal jeg skaffe meg kylling? Ellers så litt usikker. Vi har mange tunneler I hvert fall som må renoveres. Det jo masse her. Vi har jo... her gjorde jeg vel... Jo, her gjorde jeg vel et par streamer tilbake. Men jeg jo fortsatt her, da. Og som vi må få fikse av. Vi kommer jo til jernfarmen plutselig. Veldig dårlig. Og så her, da. Kommer vi her, da. Kanskje vi skal gjøre noe annet I dag enn å fikse på tunnelet? Jeg vil ha fortsatt skrevet det på tunnel på titel, men vi kan sikkert gjøre noe annet også. Denne tunnelen har jo alltid vært fin. Jeg tenker alltid at dette ligner litt på cockpiten I Star Trek. Ved The Bridge, liksom. Det der ser ut som det ute I rommet her, da. Selv om det egentlig bare svart betong. Ellers så... jeg burde kanskje planlagt på forhånd hva vi skulle ha gjort I dag, egentlig. Det litt urutinert. Hvordan går det med tårnet her? Den ferdigbygd? Det ser noe ganske ferdig ut. Jeg har egentlig aldri vært inne her. Skal jeg få lov å lusje ikke og se om den hul eller ikke? Ah! Den var hul. Her ja. Okay. Så bra. Ferdig utvendig, ja. Men ikke gjort mye inn igjen nå. Bare ta en kikk. Ja, jeg så det. Det var litt luftig inni der, ja. Det går bra. Har du gjort noe mer her, da? Jeg husker du holdt på... Oi, her du på å bygge noe nytt som ikke har skjedd før. Oh. Hva du bygger her, så? Mystisk. Ah! Her sånn farm, ja, det her jo sett. Det sånn etterfarm. Wheat farm. Men borti der. Her bygges søppelhuset, det grønne skiftet. Hvorfor kaste bygghus I stedet? Åh! Kanskje du kan lage en enkel automasjonsmerken med craft-delen, bare for å teste den ut? En enkel automasjons... Ja, det kan jeg prøve å gjøre.
bygge hus i stedet, resirkulere og gjenbruk. Ja. Jeg har ikke kommet så langt med det grønne skiftet, ser jeg. Litt som real life. Prøve, men får det ikke helt til. Men prøve å finne ut hvordan vi skal prøve å få, jeg har ikke fått den her oppskriften selv på den her crafteren. Det må jeg prøve å finne ut. Men hvordan skal vi få det da? Husker ikke helt hva grunnmuren der skulle bli. Hadde en plan for, mener jeg å huske. En slags middelalderverden bak og rundt muren. Ja. Akkurat. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg får oppskriften på crafteren. Jeg kan egentlig bare google det da, så se om jeg får det ved at jeg skaffer meg ikke det ingrediensene. Håvarstad høres nesten litt for lite ut i forhold til hvor stor metropolen har blitt det. Ja, du synes den har blitt svær? Ja. Den kan jo bli veldig mye større, kan den da? Den kan bli enda mye større. Metropolen, vi skal ha en Håvarstad. En Håvarstad er noe større, finnes det noe større by enn metropol? Gigapol! Supermetropol! Superduperpol! Ja. Men ja, jeg kan google litt og se hva crafteren faktisk krever. Crafter. Minecraft, selvfølgelig. Ok, det er jern, og så er det en hel crafting table, dropper og redstone. Ok. Men da prøver vi det. Da tar vi først og henter... Lager en crafting... Nei, en crafting table. Crafting table. Sånn, og så må vi ha... Hva jeg sa? Tre rødstein, en dropper og jern. Tre rødstein. Har vi rødstein her? Tre rødstein. Må vi prøve å finne en dropper da. Det var dispenser. En dropper da. Where's the droppers? Jeg vet ikke, kanskje jeg har det her. Dropper, nei. Enda mer dispensers. Hvorfor ikke har jeg ikke noen dropper av da? Jeg får prøve å lage en da. Hvis jeg... hva trenger vi for å lage en dropper da? Det er dropper, oi det var en enkel oppskrift. Cobblestone og rødstein. Ok. Cobblestone har vi jo masse av plass. Cobblestone! Nei. Må finne i House of Sorting da. Wee! Sorting, House of Sorting. 1, 2, 3. Ja, da har vi det. Det er, nei. Det er... Nei, faen, det var ikke tre, det var flere. Det var jo...
Det var 7 vi må ta mot idea. Dropper! Og da, når jeg hadde dropperen, da fikk jeg crafted recipeen. Jeg må ta en dropper I lomma for å få det. Crafter, der har vi crafteren. Ok. Bare så hvis du ikke har fått med, Jon. Den her kan crafte for oss. Vi kan automatisere craftinga. Det bra, det bra, det bra. Da må jern, jern. Det har kommet noe jern her, tror jeg. Jern! Spørsmålet, hva den første farmen vi skal lage med den crafteren her, da? Skal vi lage en som automatisk gjør om jerningots til jernblokket, kanskje? Jeg vet ikke om jeg har plass til det inni her, da. Automatisk crafting, det åpner jo en del muligheter. Ja. Da kan vi lage alt som crafting-tablet kan lage. Kan crafteren lage? Det, som da vil si at det kan automatiseres. Hvis den stadig blir fôret, selvfølgelig. Med de ingrediensene han trenger for å crafte. Skal vi se. Køra. Hva mangler den da? Jo, jeg mangler fortsatt den der. Sånn! Nei. Mangler fortsatt noe. Faen, jeg får lite jern. Lag jernblokker, ja. God idé. Liten og enkel sak, vil jeg tro. Nå ja, vi får se. Hvor enkelt det da, jeg tror det skal være enkelt. Jeg bare vet ikke hvordan jeg skal inkorporere det I... Her! Her har du crafteren. Det et eller annet med at du kan gjøre sånn og... Sånn at du kan få ulike recipes, så... For eksempel... Ja, det blir jo ikke automatisk da, men du... Du kan lage en crafter som for eksempel lage... Redstone, ikke sant? Men, og da... Og så putter jeg en slags farm. Som fôrer rødstein. At den her blir koblet til to hoppere som fôrer den rødstein og sticks. Kan man lage TNT Fabier I KK med den der? Nesten. Så du må, altså du må fortsatt fôre den med sand da, for du kan ikke automatisere du kan lage en fabrikk, men den blir ikke helt automatisk, fordi du kan ikke lage en sandfarm. Og du kan men du kan jo lage, hva mer, det er jo krutt, ikke sant? Krutt har vi jo en farm for. Og hvis vi kobler kruttet til TNT-farmen, så vil den jo automatisk få uendelig med tilgang på krutt. Men, det som mangler jo da sand. Den må fores manuelt. Forsvarsdepartementet har vel en kruttfarm? Ja, vi har det. Så det ideen her da, det at hvis vi gjør sånn, så det bare to ting som kan komme inn her. Og hvis vi har en hopper da, her og her, og der kommer det blir den fôret med rødstein, og der blir den fôret med sticks. Hvis den kontinuerlig blir fôret, så vil den kontinuerlig lage det TNT-fabrikk der. Vil jeg tro du kan lage, ja. Koble krutt på papir, så får vi evig med raketter. Ja, det kan vi gjøre. Det kan vi automatisere helt. Men det, da blir det flere steg. Tenk om Slenetøen blir Minecrafts svar på Kina. Ja. Og det går ikke utover miljøet engang. Men I hvert fall,
det som det, du blir jo mange steg, for først så må vi jo lage, først så må vi ha en sugarcane farm, for det er jo sugarcane som vi lager papper av. Og så må vi lage en crafter som crafter sugarcanes til papir, som så må være koblet til en ny crafter, som da putter papiret i det som da skal bli rakett. Samtidig må vi ha en annen linje, der kruttet kommer. Sånn at også kruttfarmen er koblet til den. Ja, så det blir mange ledd og mange steg da. Dere har jo allerede store lokaler i Ulvehiet, der arbeiderne gjør opprør fordi de ikke har noe å gjøre. En kraft der kan ende lidelsene deres. Problemet er at da blir de jo arbeidsløs. Det er det som er. Da får han hvertfall ikke noe å gjøre. Kan jeg ta den her ut? Nei, jeg kan ikke ta den ut manuelt, for den fungerer ikke som en vanlig crafter, fordi den er avhengig av å ha en rødstenspuls for å crafte det som er inne her. Så det jeg må gjøre da er enten en knapp, eller kan jeg gjøre det sånn? Så gjør jeg bare sånn. Og så, bam! Da har det laget. Sier du at crafterne ikke trenger villagers for å bemanne dem? Det går HELAUTOMATISK. Ja, det går helt automatisk. Det trenger bare en rødstensignal. Så hvis jeg... Legger du til enda flere ledd, så kan du få raketter med forskjellige farger. Nå blir jeg nesten litt overstimulert av å tenke på alle mulighetene. Ja, det blir masse nye muligheter med det her. Masse nye farmer. Du kan ikke kalle det farmer lenger, du må kalle det fabrikk. Jeg også. Så det første jeg tenker vi lager, det er en veldig enkel en. Jeg tror i hvert fall den er enkel. Vi kobler jernfarmen, eller crafteren til jernfarmen, sånn at den automatisk lager, gjør om ingotsene her til blokka. Så da ble det bra. Men spørsmålet er da, hvordan skal vi gjøre det her? Det er litt lite med plass. Dette krever areal. Noen må ta ansvar for å ekspropriere nok land. Ja. Det blir litt mye, og det blir litt mer arbeid enn jeg kan tenke, fordi jeg må ha plass, og jeg må gjøre om på mye her. For hjernen kommer ut der, så det som overskuddshjernen blir jo slettet her. Men jeg må jo koble av det her da, for å, i stedet at den her fôrer, i stedet for at den fôrer sånn som fær ut der, at den heller fôrer en crafter. Så man lager den til blokket. Dersom man kobler TNT og rakettfabrikken til forsvarsmateriellet i felt. I felt kan man få til industriell krigføring også. Kontinuerlig eller bombardement. Ja, du kan vel automatisere dere skytinga. Ja, det kan du vel. Kanskje ja. Ja, jeg tror det. Jeg er ikke helt sikker på. Gram funker, men ja, jeg tror det skal teorien gå an. Det er fortsatt den der biten med at du må du får ikke helt automatisk det da, fordi du mangler fortsatt hvis du er avhengig av TNT, så mangler du fortsatt sand da. Går ikke an å lage en sandfarm. Men så lenge du får sand, eller har masse, en hel svær kiste med bare sand, så har du jo automatisering veldig lenge. Nå går vi inn i fremtiden altså. Ja. Ja. Ble slettet.
Okej, men bara tänk, vad är den bästa måten att göra det här på? Den går där. Går den där. Går här och går här. När går den här? Ja, den går här bara hvis bara hvis jag vill liksom hvis jag vill att hjärnan ska vidare I sorteringsrummet, då ja, det var sån här helt glömt det systemet här. Vi har ett helt separat system här som för hjärnan vidare till sorteringsrummet. Du kan kickstarte første verdenskrig og bare løse sandproblemet først. Hva med å... Hva med piler til flyene? Piler krever fjær og pinner, eller? Ja, det krever fjær, og det krever pinna, og det krever... Og det krever... flint. Og jeg tror ikke vi kan automatisere flintproduksjon. Altså, vi, kan, vi får til å lage en, en... Vi har fått til å lage en pilfarm. Men problemet jo at det krever jo at vi da har... Kan ta liv av... Det krever at vi har en skjellett... mobfarm. Det litt vanskelig å ha inn I et fly da. Da må du lage et jævla svært fly. må du... Ja, forresten, du trenger egentlig ikke crafter til det. Vi kan jo allerede farme piler. Den trenger vi ikke å lage noe crafter til. Den kunne vi allerede lage hvis vi ville. Problemet jo bare at det avhengig av... Men... hvis vi skulle ha laget en piler fra, from the ground up, så må vi jo ha hatt... vi må ha pinje. Da vi avhengig av at vi har en fabrikk som lager pinje. Og vi må ha flint, og da vi avhengig av å ha en farm som lager flint, og det tror jeg dessverre ikke går an. Det flint får du noen ganger av grus. Og grus litt det samme som sand, at det ikke noe som vi får til å farme. Det har litt samme properties og begrensninger. Og siste fjær da. Fjær, da vi avhengig av å ta livet av høns. Da må vi ha hønsefarm. Å ha alt oppi et fly, det blir kanskje litt mye. ja. Ja, ja. Men, Hvordan skal vi gjøre det her nå da? Jeg kan egentlig bare et utvidet lager av enda mer... La meg ødelegge systemet her, da. Men vi trenger jo egentlig til å lage en jernblokk... crafted greier, fordi... Se hvor mye vi har, da! Ikke så... Men det også kanskje det enkleste vi kan lage. Eller så kan jeg jo lage en... Jo, det kan jeg lage. Det kan jeg prøve å lage. Vi lager papirfarm, eller papirfabrikk. Det jo, får vi jo til. Bare gjør det her. Det jo atskillig lettere, tror jeg. Hvis vi lager en, en crafter... Hvis vi lager en crafter der... Ja, det blir veldig enkelt. Hvis vi bare lager en crafter der... Hva skal vi gjøre med alt dere sugar canes da? Vi har ikke plass, noen annen plass. Bare plassere... Få plassere...
Og det er ikke hva jeg gjorde nå. Det var en fin triks for å få bort flett på ting fort. Sånn, og så da setter vi crafteren her. Sånn. Ja, nå det fungerer allerede. Problemet er at jeg glemte av å... Faen. Stopp! Ikke for den her med... Ikke... Nei! Stopp! Stopper du nå? Ja, nå stopper jeg. Ligger det an til en utvidelse av Håvardstad? Et fabrikkområde, kanskje? Ja, det kan vi nå prøve å få til. En sånn industriområde. Jeg har blitt litt avhengig av hverandre, da. Den er så god. Jeg elsker min. Skal vi se. Det jeg må gjøre er sånn. Nei. Sånn. Og så må vi ha... Vi må ha en puls. En rødsteinspuls. Som aktiverer når det kommer sukkerrør her. Må vi ha en rødsteinspuls. Da må vi bakke her. Oi! Hva tror jeg slipper fikk jeg nå? Hva er det? Dere? Farmor digget droppscene der. Hver kveld la hun gebisett i et glass, tok seg en mynt hos og et glass med solo. Et glass med solo der, det skulle jeg forferdelig ut. Blant solo med det her. Ja. Men jeg har funnet for dem... Field Mason banner pattern. Jeg har fått en ny banner pattern. Nå blir han! Papir og brick. Ikke sant? Ja. Ok, men la oss se... Sånn vi får til. Oi. Det er svart her. Ja, vi... Nei. Nei, jeg vet ikke. Litt så nøye. Ok. Kanskje vi skal gjøre det enkelt, vi bare har to H. Ta den enkleste klokka som finnes, vi bare har to observers inni hverandre. Jeg har bare en observer, jeg må ha to! Det skjer med meg også, Håvard. Her om dagen var jeg inne i en godteributikk og kjøpte marsipanbrød. Spurte fyren i kassa om de solgte mange av dem, for jeg var begeistret over å finne dem. Han så bekymret på meg og sa, yes, but only two old people. Ja, people, ja. Ja, stemmer det. Du er jo litt sånn glad i sånn gammel... Gammel brød, eller du skal ha dessertbakst. Det var jo du som introduserte meg til... Hva faen heter det? Litt sånn ovalrunde av rektangelrunde brød, ikke brødegreiene igjen som det heter, som du har vist meg en gang. Og som du også kan få i sånn aluminiumsform i stor størrelse. Hva heter det? Det er ingenting gærlig med det, det er bare det at du er litt gammeldags. Det er for så vidt jeg også, for jeg er veldig glad i det som du har introdusert meg til, som jeg ikke husker navnet på, som også er veldig gammeldags. Faen da.
var litt det jeg tenkte når Håvard tok frem droppscene. En gammel mann I en ung forleskropp. Ja, jeg tror vi både er på Jon og er litt sånn gammeldags I dessertmunnen. Det nok det vi ja. Men, fuck, hva heter det? Det jo noen annen ting som du... Hva han heter det da? Jeg husker jo ikke hva det heter. Men det jo Jon som introduserte meg til det sånn... Gud, jeg har glemt det helt der. Jeg husker det etter hvert. Jeg spiste mange ganger. Samme det. Skriv det mer. Ja, det er sånn veldig sånn søtt lite brød som du får I biter, sånn bakst. Den er sånn, ikke sirkelrund, men rektangelrund. Og så den et rektangel som veldig rund I kanten, altså sånn størrelse, brun. Og så kan du få en større versjon som I sånn større aluminiumsform. Noen ganger, noen bruker å ha det I ovnen da, men det bruker ikke jeg. Ja, fyrstekake var det, ja. Fyrstekake, det også litt sånn gamlis-greie, som jeg liker veldig godt, som du introduserte meg til. Det jo luksus. Ja, jeg helt enig, det luksus. Men folk synes det litt gamlis også. Men jeg ikke enig. Jeg synes det luksus. Husk på at du snakker med en som kjempeglad I romkaker. Det vist også litt gamlis. Egentlig generelt det å like å spise kake til dessert litt ofte, litt for ofte, da du gamlis. Det tok meg lang tid før jeg skjønt. Det vist ikke så vanlig blant unge til å spise kvalitetsdessert. Det går bare smågodt. Så er jo så min favorittdessert jo romkak og potet. Da snakker vi om en spesifikk potet, men som jeg tror dere skjønner hva da. Meigo, trodde alle blikkene fra de unge var misunnelse jeg eller vel? Hvorfor skulle han være misunnelig? Det jo ikke noe mye dyrere enn alt andre, da. Nei, tror nok ikke det. Det nok fordi han synes du virket veldig ung for å være så gammel. Eventuelt motsatt. Observer var det jeg var ute etter, var det? Ja. Så sånn det. Men det går bra. Det bedre å være gammel for tidlig enn ung for sent. Skal vi se. Det ikke noen observer nonstand jo. Må jeg virkelig lage den. Ok. Observer. Jeg trenger rød stein, stein og den, ok. Men du har, utoveren, liker du noen sånn gamlis-greier du liker da, eller er du egentlig ganske ung, en ung fyr? Ung i smaken, ung I baken? Jeg har blitt enda mer keen på romkake etter at jeg flyttet til Østlandet, for jeg har jo sagt dere før sikkert. Det finnes jo ikke på Østlandet! Det finnes ikke utenfor Trøndelag! Og Møre! Oh my god, det så vanlig liksom! Det like vanlig som dere hasselnøttkaker, eller hva faen det kalles? Den lukka valnøtt? Nei, faen, hva heter det? Den vanlige, den standard marsipankaker, vet du. Romkake like vanlig som den. I Trøndelag.
Den gir ikke å få tak I. Da ble jeg litt lei meg. Det som standard. Når jeg kommer til Trøndelag, hver gang så kjøper jeg meg enten romkak eller potet, eller det samme. Nei, eller begge. Men farsken, det ikke noe quartz her? Jo, vent. Vanskelig å spille og prate samtidig, men det går bra. Ja, nei, og gode tider. It was a good times, yes. It still is. Ja, det var det. Observer. Sånn. Da skal vi se om vi allerede har klart å lage det vi trenger å lage. Bare, du ser det blir vel sånn. Nei. Sånn. Nei. Faen da, jeg vil gjøre som jeg vil. Nei. Det blir gærlig veien, altså. Hva skal du gjøre der? Hvis det sånn, da. Faen, da. Nei. Det har vært rett. Sånn. Da holder jeg på, nå holder jeg på å lage en rødsteinspuls. Der, ja. Den vil da kontinuerlig lage ting når den blir fôret inn med det, ja. Og så kobler vi... Vi må ha en ny den der kiste. Hva skjedde? Ok. Ok, og så gjør vi da... Nei. Nå har jeg gjort feil. Så må jeg ha mer for å lage kiste. Her nå. Du ser. Vi må ha 8. Det som 16. Sånn. Da vil den... Jeg tror det fungerer sånn. Da vil den bli fôret med papir. Så hvis alt fungerer som det skal nå, så har jeg nå laget en papirfabrikk. Da fôrer det inn her. Får se. La oss prøve. Får se. Nei! Den lager sukker! Jeg lager sukkerfabrikk. Åh, fuck! Nei! Åh, nei! Den lager sukker! Det går jo for så bra det også, men det var ikke det jeg ville ha. Stopp! Ok, funket ikke helt som jeg ville.
Ok, det er fordi at den pulsen er for kjapp. Den rekker ikke å få å komme til en tre. Ok, jeg kan ikke ha en så kjapp puls. Skal jeg forsenke den? Ja. Ok, har ikke vært fordi at den også kan lage sukker, så har jo det her gått. Nå, jeg glemte jo helt av at sugarcane lager sukker. Ok, men jeg fikk i hvert fall testet at det fungerte. Hvis jeg får til å lage to pulser, at den at det blir sånn du. Du. Hvis jeg får til det, så har jeg teknisk sett både en sukker og en papirfabrikk. Men vi har vel ikke så mye bruk for sukker, har vi da? Så jeg tror ikke jeg skal overkomplisere det her. Jeg vet ikke om dere skjønner hva jeg mener når jeg snakker om en sånn pulsa og sånn. Hva sier dere? Da må vi ha... Da ble det litt mer rødsteinsfikling. Jeg er litt usikker på hvordan skal jeg gjøre det. Skal jeg få pulsen til å være lav? Bare grev videre. Å nei! Det kommer jo her. Bare går her. Må prøve å lage en signal da. Ja, jeg trodde det skulle være enkelt det her, men det blir ikke, det var ikke så enkelt, det blir sjelden det da, vet du. Så. Det jeg må ha er vel en repeater. Og så lage en repeater-farm nå, hvis du vil det. Repeater-fabrikk. Rødsteinsfabrikk som lager masse forskjellige ting. Jeg er uendelig hva vi kan få til. Så
Det går det jo ikke. Det var ikke så lett det her nå. Andre veien jeg vil at jeg skal gå. Nei, vent litt. Her går jo ikke. For den kan jo ikke gå begge veien, ja. Begge veien. Signalet kan ikke gå begge veien. Skrer her, faen. Bare... Barte av dere, forsvann dere... Nei, det noe som skjer på henne. Det bra. Kommer så. Der, nei. Asj. Åh. Jeg liker ikke at når jeg tror ting enkelt, så blir det egentlig ikke noe vanskeligere. Fersken, nå må jeg ha ut noe rødsteinsgreie der. Så jeg må fikse på det. Da kan jo den fuck opp resten av det som jeg har på å lage her. Ok, det ble mye vanskeligere enn jeg trodde. Skal vi se. Jeg har jo liksom ikke noe plass, vet du. Nei, jeg kan ikke hogge noe her, for da ødelegger jeg utenfor. Ja, her var... Plutselig veldig komplisert. Sånn. Da fikser jeg det. Nå ble det mørkt her da. Nei! Ok, vent litt. At det skulle bli så vanskelig det her. Det er rart at dere funker. Men det gjør det. Kom igjen. Du må ikke stå opp nå. Kom igjen. Ikke stå opp. Kom igjen. Ja. Kom igjen. Fortsett. Ja. Ok, Ja,
Hvor det ble av repeaterene jeg laget? Hæ? Det er jo der, ja. Jeg er blind. Jeg ble også stilt i kjeften nå. Fikk dere noe annet å gjøre i morgen nå, kanskje? Ja. Da nå har vi delay sånn. Ja. This is the end of the line, kanskje. Lage en sånn sirkel-greie. Skal da. Nei. Jeg skulle gjort det andre veien. Andre veien jeg skulle ha det. Sånn. Da fikk jeg det til. Nå tror jeg bedre om jeg fikk det til. Jeg tror det bedre om jeg fikk til det jeg tenkte. Og så håper jeg at det hjelper. Ok, la oss prøve. Ja! Nei. Jo! Det funker! Hehehe! Det funker! Det skulle være enda litt tregere siden vi klarte å lage mer i gangen. Hvis jeg gjør sånn... Eller... Nei, det går bra sånn. Det går bra sånn. Oh yeah! Da har vi papirfarm! Eller eventuelt papirfabrikk, eventuelt. Oi. Her kan vi ikke gjøre lenger. Det ser ut som vi kan, hvis jeg fikser litt på det her, så kan jeg kanskje få plassert den siste repeater. Jeg vet ikke om det er nok til å gjøre det jeg tenker på. Sånn.
var litt, enda litt tregere. Er det egentlig det? Ja, jeg gjør det. Se da om den eller... Ah, ja. Nei, det går fint, jeg. Ja, nå lager jeg en masse sand. Nei, sand, ja. Masse... papir. Skal vi lage sånn skilt da? Papir og sugarcane skilt. Ja, det tror jeg vi kan gjøre. Ok. Ja, da har vi jo kommet ganske langt. Da har jeg demonstrert hvordan dette her fungerer for dere. Hvordan går det? Måtte ut ei vending her? Ja, ok, ja. Nå har jeg laget papirmaskin. Jeg forteller hvordan det funker. Det som skjer, er at vi har fjernet sånn at det ikke kommer ting her. Sånn at det bare kommer sugarcanes her. Og når du har tre sånne sugarcanes der, ikke sant? Hva får du da? Jo, da får du tre papir. Og for å spytte ut og lage dere papiret, så må du jo ha en rødsteinssignal. Og så må du jo også ha en kontinuerlig rødsteinssignal. Som tikker hele tiden. Pikk, pikk, pikk. Som da du hver gang så spytter du ut papir. Det er laget bakke her. Så det er egentlig bare en sånn signal her som går... Sånn evighetsmaskin som bare går rundt og rundt og rundt. Og hver gang det går rundt... koblet seg til den observeren der, som da er ikke dreng. Den observeren trenger jeg jo ikke. Jeg trenger jo ikke observeren. Sånn, nå kan gjøre sånn. Ja, sånn. Da blir det gøy. Nesten så jeg begynner å tro at Slenesøen bare er en simulasjon av virkeligheten. Ja, nei, men det... Nei, sånn overtro kan vi ikke ha nå. Det har sett for mye på amerikansk, hva heter det, sånn konspirasjonsteori, du må ikke gjøre. Det er farlig. Åh, ja. Det var litt syndere med valget, da. Jommen tøft, ja. Jo, men tøft, ja. Veldig tøft. Så da har liksom demonstrert her hvordan det her fungerer. Og du ser her at du trenger ikke noe hopper imellom heller. Det er bare... Den spøtter ut T-kista direkte. Den fungerer på, som en intelligent hopper. Det... Ja, ja. Neida. Ja, og så har vi Trump som president igjen da. Det er... Jeg var for så vidt overrasket at den vann. Jeg er bare glad at når den først vann, så vann den ganske overlegget. Eller lever vi i en simulering styrt fra Slenesøen? Det var det da. Det var det. Kanskje det er Slenesøen som styrer den virkelige verden, som vi egentlig ikke da er virkelig. Ja. Jo. Nei. Lenge han idioten Trump vann, så er jeg glad for at han vann med så stor margin, for ellers har det bare blitt brokk. Så det er altså det. Nå er vi to som ser på her. Hva du mener? Vi har alltid vært to i dag, har vi ikke det? Altid vært du, Jon, og så har det vært YouTuberen. Med Trump og Musk som våre nye verdensledere, det er jommen en gal verden. Ja. Ja, men det er en ting som er bra da, det er at...
Nå har vi Trump I 4 år. Og når han ferdig, så han ferdig. Kan ikke bli presidenten mer. De som sier at det blir diktatur I USA, det nei. Ting går gærlig I USA, men ting går ikke så gærlig. Det nekter jeg, tror. Det vil ikke Musk stå for. Det vi. Jeg håper I hvert fall det mange nok som ikke står for det til at det umulig å få til. Han så dritgammel da, så hvorfor skal... Det ikke vits at han diktator en gang, han kommer til å sikkert dø I løpet av 3 år, han. Håper jeg I hvert fall. Du har veldig dum. Jeg satser på åreforkalkning før 4 år omme. Ja, vi får... Vi får se. Vi får håpe at Nylon må ikke finne opp en slags... På tampen av det tredje året, at den finner opp en slags medisin for evighets... For å leve evig. Det passer litt dårlig akkurat nå. Hvis det skjer, da blir det litt skummelt. Men ja, da har vi en... Det som har vært kul... Ja. Men, om Musk tar over? Nei, takke meg til Håvardstad og det trivelige diktaturet vi har der. Ikke noe diktatur her? Jeg bare har vært statsforvalter, jeg ikke noe, ligner ikke på diktatur engang. Trevelig med saksofonmusikk I Tvenesaugen. Yeah. Råkylling og hopper, nei, hva det heter? Poppy heter det. Derfor det så trivelig. Oh yeah. Det trivelig, ja. Oi, vent, jeg har røst det nå. Så nå forventer jeg at når dere kommer til Slendesørget, at dere lager masse sånne crafter-tinger. Jeg lager massevis. Allerede nesten halvfullt. Skulle jeg kanskje ha noen sånne... frames, bare for å ha som skilter der det viser at her har vi papir, liksom. Da... Det noen plass vi har det, tror jeg. Oi, jeg sykker. Ja, du må ha en rammefabrikk. Må jeg ha det også, ja. Ja, da må vi ha en skinnfarm. Jeg kan se vi lager ramme, egentlig. Fra med. Under gull, sånn flame. Ja, da må vi ha en lederfabrikk, altså basically et slakteri og en pinnefabrikk. Tenk at den industrielle revolusjonen over oss. Wow, skulle vi nesten hatt et monument. Ja, monument for at vi I den industrielle revolusjonen, ja. Enig. Ja, vi får prøve å finne ut det. Vi får ta drodle noen ideer da, for å finne ut, kanskje. Vi kan finne på noe kult. Men det hva jeg skal gjøre nå? Jeg skulle lage... Har vi noen plass der vi har masse skinn? Noen som vet det, vi har masse skinn noen sted. Vi har da ikke skinn noen plass. Hvor kan vi ha skinn igjen da? Eventuelt har vi noen frames, kanskje? Nei, vi har faktisk nok bidder skeleton skulls til å
Vil kalle videre en tredje gang. Det var masse skinn der. Hvordan? Hvor du det? Du for rask på labben. Jeg for rask på labben. Det ikke noe skinn her, jo. Det der, ja. Det feil type skinn. Jeg skal kanskje til rabbit skinn. Jeg tror ikke i hvert fall. Jeg kan teste det. Der. Nei, du kan ikke lage frames av rabbit skinn. Du må ha vanlig skinn som du får av hest og ku. Ja, der er det, ja! Ja, det så ikke jeg. Ok. Takk, takk for at du så tålmodig med meg. Vi lager to. Sånn! Det var bra at du har så mye skinn, da. Rar musikk vi hører på i dag. Noen som har noen musikkønsker? Det blir jo dessverre muta på opptaket, men det går kanskje bra. Hvis det er copyright, altså det låtene her er som regel ikke det da. Men hvis du ikke vil høre noe som sikkert er copyright da, kan du si. Og der. Sånn. Så hvis vi kobler det her til en vannstrøm som går til der kruttet kommer, og vi kobler dem sammen med en crafter, så kan vi lage evig med raketter. Oho. Edge of consciousness. Jeg vet ikke, ja, det høres ut som en litt sånn generell titel da, men jeg kan prøve. Er det en sang, eller er det et band? Edge of Nå er jeg spent på hva slags musikk vi får høre her. Få igjen låt, ja. Hva er det den du vil ha? Edge of Consciousness. Av Kire. Eller Sire, jeg er litt usikker. Er en russer som står bak, tror jeg. Ja. Det er her du hører på når du er motivert, da. Oh yeah. Den er bra. Tra-la-la-la-la. Rock'n'roll. Når du sier en Edge of Consciousness, da? Edge of Consciousness, da. Ja.
La. Ellers, alt bra? Ja, ellers jo alt bra. Det jo litt downer med valget I USA, men ellers jo, jeg brydde meg så veldig mye om det egentlig. Jeg var egentlig litt mer forferdet av første gangen. Men selvfølgelig, alt kan jo skje. Så det ikke så mye nytt som har skjedd. Jeg var på danske båten, men det har vi fortalt om. Fulgte YouTube-linken. Var noe annet der I? Jeg har jo satt på feil låt. Åja, men sa jo ingenting. Ok, så det var feil låt det her, ja. Må se på linken her da. Ja, det valget var kjipt, men ikke uventet dessverre. Alle land får de lederne de fortjener. Alle land som I hvert fall demokratisk får de lederne de på. Det får de. Da håper jeg virkelig at demokraterne klarer å få ut fingeren og finne ut av hvorfor I all verden de mister så mange stemmer til en galing som Trump, for det skal ikke gå an. Jeg må jo skjønne at hvis de... Ja, nei, nei. Sånn det. Så det. Det ikke så bra, nei. Det rett og slett veldig mange folk som føler seg litt sviktet av demokraterne, så derfor stemmer man Trump. Da det de folkene som stemmer Trump uansett da. Mest redd for at alle potensielle psykoer, som Listhaug og kompani, ser at det mulig å få makt ved å drive skittent spill. Ja, så vidt. Men jeg tenker også at det litt sånn... Det også litt... Hvis en som driver skittenspill vinner, da det egentlig motstanderne som har gjort noe gærlig. Tenker jeg litt av problemet også. Det det verste, smitteeffekten. Ja, helt sykt. Helt sykt. Det så gærlig. Men, ikke så mye å gjøre med. Vi får håpe at det ikke går så langt her. Selv om Listhaug kjøpt å få makten, så må jeg I hvert fall dele på det I det minste. Heldigvis. Må heldigvis dele på det med to andre partier, mest sannsynlig. Vi se. Jeg kan... Hva gjorde jeg? Jo. Skal vi se. Gå inn I museet en tur. Oi. Ja, jeg la den nede her inne her, ja. Så... Du må lage en sånn, Iron template når du på serveren neste gang utover. Jeg lurer på, det to til jeg fant her, sånn at, du husker å bruke den hvis du, bra, ja. Dele makten med hvit maktallianse og Vigri? Nei, nå skal jeg gi meg med politikken for I kveld. Ja,
Jeg tror heller det blir høyre og eventuelt venstre, tror jeg. Hvit maktallianse, er det et parti også? Aldri hørt om det med. Vigre, det har jeg hørt om. Men dem, finnes det en av dem da? Jeg tror ikke det. I don't think so. Potato, potato, potato. Ja, det er litt som potet. Men er det som potet? Det er noe helt annet. Og det er så godt det. Det har de heller ikke i Trøndelag. Nei, det har de bare i Trøndelag, mener jeg. Begynner å bli litt lite med kiste her, men det er fortsatt tre. Skal vi se. Kanskje vi skal feire i ender igjen og finne litt vengs? Hva er neste eventyr i kveld? Nei, kanskje feire i neder? Ender, mener jeg? Jeg gjorde jo det... Jeg har et par streamer tilbake, men jo, jeg kan jo gjøre det. Da må jeg bare se om jeg har det jeg trenger i endeboksen. Så jeg har papir der. Empty map. Ja. Den mappen der kan jeg nå legge fra meg. Legge frem meg. Skal vi se. Det er skuld. Jo, hvert rommet var det. Er det noen av dere som følger med på Formel 1 forresten? Eller går det mest i sumobryting? Jo, det skjer vel en del på sumobryting, tror jeg. Men jeg ser ikke... Jeg har dotet litt ut av sumobrytinga, egentlig. Men jeg ser på... Jeg ser på bitte litt fotball, da, for det er jo en del norske lag som gjør det bra nå til dags. Først ja. Ta med meg det... Tar med meg den her. Færene. Det er noen som har fått ned i her, nei, her. Formel 1 har alltid føltes litt for overklasse for min del. Litt i samme gate som hestesprang, travløp, bassetsch. Ja. Oi, her er det jo allerede litt papir og sånn. Det er jo kjekt. Det var veldig kjekt. Ja, men... jeg er heller ikke klar... Sånn motorsport har egentlig aldri vært så veldig interessert i det. Men det... Altså, sport generelt, jeg er ikke sånn superfan av sport, men jeg har en sånn liten patriot inni meg, altså hvis det er en del nordmenn å hei på, da vil jeg være med på det. Men utenom det, så hvis det er en sport som ikke har noen nordmenn, da... Da skjønner ikke jeg helt greia, men hvis japanere er gode, da kan jeg at jeg følger med litt. Ja. Sporten der nordmenn er for gode, det er drittkjedelig, sånn som alt av skisport. Blech. Vinner jo hele tiden. Skisport generelt er kjedelig. Men de bilene er jo fete da. Angående fotball så hadde jeg en opplevelse på Molde Lufthavn. Jeg hadde supportersangen til kjernen som ringetone. Den startet slik, vi hater Molde og Lillestrøm. Kona ba meg raskt skru av lyden. Det minner meg om når du, Jon, satt en sånn skikkelig sånn sovjet-marsjeringsmusikk på ringetone til Dan.
og begynte å ringe den når vi var I den russiske ambassaden. det var artig. Skal prøve å se sumobryting live første gang I jula. Skal du det, ja? Ja. Hvis det faller I smak, så må vi gjøre det når vi I Japan. Det må vi gjøre. Tsunoda en liten hissig japaner som kjører Formel 1. Tsunoda? Altså, det noen japanere med I Formel 1, ja. Kanskje jeg skal følge med litt på det, da. Så, før jeg gjør det her, så må jeg kanskje ha en kopi. Jeg må ha en kopi av den her. Fordi, hvis jeg døver, så mister vi jo kartet. Det kan vi ikke ha noe av. Husk crafting table og annet som du kan måtte trenge. Ja. Crafting table og... Hvordan var det vi... det noen sånn kart... Ja, der det noen sånn kartting. Nei, vent, jeg må jo ha med meg kopien. Eller ikke kopien, originalen for å lage kopien. Lag en kopi. Nei. Sånn, ja. Da ble det en kopi. Crafting table, det må jeg ha. Da må jeg tre for å lage det. Crafting table. Stein der nå. Sikkert fordi vi må pumpe litt her. Sånn, ja. Må renske røret litt. Her, ja. Nå er det tomt. Ok. Men nå ble det jo veldig sånn indisk-psykadeliske opplegger. Jeg får jo bare lyst til å spise sopp her nå. Jeg var ikke helt I stemning for akkurat sånn musikk. Vi får høre på litt... 80-talls lo-fi hip-hop. Kan vi høre på. Gå fly ut I rommet der. Ja, ja, ja. Det kan vi. Sånn. Skal vi se. Ja. Da vi vel klar da, til å fære en tur I Ender. God.
Goa Trans var noe en kar jeg kjente var veldig ivrig på. Meget psykedelisk og stressende greier. Goa Trans? Skal jeg google det? Goa Trans. Er det for noe? Ja, det skjer noe. Det er noe samme ulla som du, som Jon sendte oss. Vi får prøve da. Goa Trans. Virker veldig likt. Eller, samme greia. Åja, ah, her var trance-biten, ja. Her er jo rave. Rave! Her er jo sikkert en art å ha hørt på det her mens du har tatt topp. Dette er gode trance, altså. Ja, da vet jeg det. Jeg er litt gjensporet da, men det er kanskje det som er meningen med trance, nei, med rave. Han likte å røyke ulike ting og drømte seg bort til musikken. Var vel litt inntak av ulike sopper og kjemikalier også? Ja, det høres ut som det er akkurat sånn man må gjøre når man gjør det sånn. Sånn musikk. Faktisk så minner meg på en annen låt som ikke er like ensporet, men det er trance da. Jeg bare spøla litt. Det er litt tøft da. Takten her minner meg litt om en annen låt. Skal vi se om jeg finner den nå. Nei, er den bort? Driftwood, den bort? En annen kar jeg kjenner, som vi kaller Sviska, lager slik musikk. Men han er kristen og rører ikke annet enn alterlin. Nei. Å, den Driftwood som jeg prøvde å finne, den er ikke på Spotify noe mer. Vent da.
Ja, nå er alt er bort. Faen. Ah. Ja, bra, bra hatt backup av... kartet, da. Men alt utstyret er bort. Faen, ass. Og så spåner jeg jo her. Helvete. Hva som skjedde der? Plutselig mistet jeg all. Plutselig mistet jeg helt kontroll på hvor jeg var. Åh, nå har jeg jo ingenting. Jeg mistet vengen og alt. Åh, mistet alt. Jeg får komme hjem, hvertfall. Jeg får komme hjem. Nei, jeg har vært helt desorientert. Jeg trodde jeg hadde kontroll, og så bare plutselig så jeg at jeg gikk fra 100 til minus 100 på... Da prøvde jeg å korrigere, men jeg korrigerte visst feil vei. Helvete! Må jeg bruke lang tid nå på å skaffe meg utstyret tilbake. Jeg tror ikke jeg skal bruke streamen på det, altså, for det tar lang tid. Skulle akkurat til å komme med musikkønske, men følte det var litt ufølsomt i øyeblikket. Ja. Ja. Det var kanskje det. Faen, altså. Helvete. Nei, jeg skjønner virkelig ikke hva som skjedde her, altså. Plutselig bare mistet jeg helt orienteringen. Jeg har aldri gjort det før. Bra. Shit, jeg er langt unna. Sjekk et klippe.
Ok, da er det mending, og så er det vel... Hva farsken heter det andre da? Mending og... Reparation, nei. Hva heter det? Jeg husker ikke. Men i hvert fall gå til biblioteket. The Biblioteke. Det kommer til å bruke så lang tid på å lage armor. Helvete, den tar jo sikkert en times tid. Kanskje mer. Og så må jeg XP. Sant. Åpne deg! Her ja. Hallo! Skal vi se, hvor er... Hva det heter? Var det reparation? Nei. Det er så lenge siden jeg faktisk har oppgradert noe her at jeg husker ikke hva ting heter. Handle jern. Mye XP å hente på det. Ja, det er sant. Eller unbreaking var det vel sikkert, ja. Unbreaking. Ja, og så må jeg ha bok. Og så må jeg ha Esmeralda. En liten har allerede laget det her, ja. Mending. Nei, har vi ikke laget... Har vi ikke laget Unbreaking? Har vi ikke forhåndslaget Unbreaking? Nei! Du har vel allerede laget en del bøker som ligger i bøttene? Ja, men det ser ut som jeg har Unbreaking. Ja, ok, vi må huske på hva vi gjorde her nå. Da må vi jo handle litt. Nei, vi har da Esmeralda her, ja. Og bøker, så bra. Jeg har glemt det her. Ok, la oss kjøpe litt. Shit, det var dyrt. Vi må lage noen flere ekstra bøker. Det er derfor den pillager-farmen var greit om fungert, for da hadde vi uendelig med, Esmeralda også. Men, sånn er det. Da har vi vel nok. Unbreaking og... og mending, ja. Oi, hva var det nye han fikk? Loyalty 1. Ok, har du ikke noen forslag til hva vengen skal hete da? Da må jeg, mens jeg tenker på det, så må jeg finne en... skal vi se her? Nei. Har vi ikke noen sånn hjerne... Sånn smitting table, nei, hva faen heter det? Smie, nei. Her! Ja. Sånn. Unbreaking. Hæ? Jeg trodde nesten det hadde vært bugget ut. Sjekk veien mot karthuset. Ja, ja. Hva skal vi kalle den da? Den må ha et veng da, men i hvert fall... men vi må ha et navn, fornavn. Det er historiske personer som er temaet, right? Nei, vi har ikke vært så konsekvent på det, men... Elana Veng... Melania, mener jeg. Magaveng. Magaveng! Ja, kanskje det? Magaveng. Ok, da tar vi Magaveng. Skal vi ha bindestrek også? Ja, vi må kanskje ha det. Maga... Veng. Sånn. Det var stor V da. Magaveng. Sånn. Det blir bra.
Nei, gjorde jeg feil nå? Ja, ok. Maga Veng. Sånn. Kjem den til? Se! Oi! Kan vi se sånn? Nei. Nesten så jeg trodde det skulle bli bugget, men det var ikke helt. Ja, ja. Hvis det en random key som skjer på streamen nå, så tror de jo at vi den Trump-supporteren, da. Vi jo ikke det. Altså, vi jo ikke det. Ah, faen, nå har ikke jeg noen måte å komme ut herifra på. Ah! Ja. Ah! Bare drittmat her, jo. Spis, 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 apple, apple. An apple a day keeps the doctor away. Three apples a day keep all sammen bort. Ok, la oss... Vi skulle kanskje ha fått tak i litt mer nedgirite etter hvert. Ja, det er sant. Det skulle vi ha tatt en liten seanse. Kanskje vi skal ta det på stream en gang også, eller vi kan ta det uavhengig. Om vi tar det på streamen litt, så kan vi nå gå i lag og gjøre det. Å, herregud! Jeg kan kombinere det, men det koster 30... Ja, og derfor ikke jeg brukte å gjøre det, fordi det var alt for dyrt. Nei, her er det plutselig bare...
Ok. Ja. Ja. Nei, vi får gjøre det. Kan være billigere hvis du bytter plass på hjelmene. Åh. Må sjekke. Oi! Ja, mye billigere hvis jeg snudd på det, ja. Ja. Må bare ha litt XP som jeg ikke har, så... Ja. Nei, men... Det alltid lurt å sjekke. Sant. Ja, bra tips. Det var noe annet viktig jeg mistet da, tror du, som jeg ikke kjempe på. Jeg tror ikke, det var bare utstyr. Og veng. Måse utstyr. Ja. Ja, men det var en grei plass å avslutte på, vet jeg. Åh. Streamet i to timer nå, ikke da? Ja, så godt som. Oi, det 6 stykker som ser på, jo. Kan jo ikke avslutte da, hvis det 6 stykker som ser på. Hei ho, velkommen til stream. Welcome to the stream, people, if you are not norsk. Hope you like what you see and have seen. It's okay to lurk. Men, ja. Da sier vi det sånn, tror jeg. Da blir det mye arbeid med å fikse utstyr, da. Men sånn er det, sånn er det. Men da tror jeg... Avslutter, ja. Det vil si jeg tror ikke, jeg vet. Så da takker jeg så mye for at dere så på i kveld. Kanskje vi snakkes også i helga. Vi får se. Jeg tror ikke det blir noe stream i helga, da. Så håper jeg dere har en fin kveld videre. Og så takker jeg så mye for at dere så på. Det sa jeg vel. Det er noe mer jeg skal si, da. Nei. Så får dere ha det veldig bra. Hejdå!